Nei, du, din gamle sletne diskelspring inntals og sleng over en halv liter med frisk skummende øl med hank på, du. Du har fått besøk av alle undertryktes venn og beskytter. Jeg er den ensomme ryter. Jeg er drit lei å si det, men vi serverer altså ikke fulle folk her. Du, som er full, vet du hvem jeg er? Jeg er den ensomme ryter. Full jeg. Er du klar over det? At rundt omkring på takene her så ligger en bande med skittende skjeggete keller og peta på meg med geværa sine. Og du kommer her og så beskylder meg for å rave rundt i den verste rusforgiftning. Nei, du helle min. Ja, det skulle tatt seg ut. Du, nei, se og sleng over og ha litt av frisk skummende øl med hang på, Agit. Og så kan du ta den, og så kan du susen av gårde ned ved bardisken, sånn altså. Og de på røde rappet! Du får ikke noen servering her, du får ikke selters engang, du. Gå igjen, du legger deg nedpå litt, så kan du komme igjen i morgen. Å, ja, så du, din sleipe lille servitørsnok du står der. Du har kanskje ikke hørt om den store saloonmassakeren i Bull City heller, du. Der hvor alle salonene ble massakrert om til høvelsporen i løpet av en eneste kveld. Og hvem tror du sto for det arbeidet med sine egne nakne hender? Jo, den ensomme rytter i egen høye person. Er det det du vil, kanskje? At jeg skal ta en av de mannlige gjestene dine og så kaste den tvers over bardisken her og inn blant flaskene så alt knuser? Eller kanskje jeg skal ta en annen av gjestene her og så sende den nede ved bardisken så liksom at susere går og slår ned alle glassene her, og så kommer en svær diger cowboy og skal slå meg i huet med en pinnestol. Men jeg dukker, jeg ser. Og så trekker han en annen i huet i stedet, så han seiler om, så den begynner å veive og går rundt med armene sine. Sånn. Og så blir det slagsmål her. Er det det du vil, kanskje? Ja. Jeg vet at det er en jungel der ute. Men av og til så bikker det for det beste av oss, ikke sant? Det du må gjøre nå er å gå hjem, og så legger jeg nedpå litt, og så våkner du i morgen, så er alt fint igjen, vet du. Ja vel, ja. Men husk på at du har bedt om det selv. Unnskyld meg, min gode mann. Hallo? Dem, ja. Har jeg noe mot at jeg tar tak i skjortebrøstet deres og beltet og løfter dem opp og palmer dem over bardisken og inn i brennvinsdisken der, så alle flaskene knuser? Du er gæren. Å nei da, og det er fort gjort. Hei, hjelp, slipper meg.